nei, Torvald. Ikke her inn. Vi må feste lenger. Kjæreste Nora, da. Kjære Torvald, jeg ber deg så bønnelig. Bare en time til. Ikke et minutt lenger. Vi hadde en avtale, og den skal vi holde. God aften. Kristine! Fru Linde, hva gjør du her? Jeg vil se Nora Pilkett. Har du sittet her og ventet på meg? Ja, jeg kom dessverre ikke før dere har gått opp. Og jeg synes ikke jeg kunne dra før jeg har sett deg pyntet. Ja, se godt på henne. Er hun ikke deilig? Hepp! Ja, det må jeg si. Er hun ikke merkverdig deilig? Det ser alle i selskapet også. Hun er litt stad i den lille tingen. Hva skal vi gjøre med det, tro? Jeg måtte nesten bruke makt for å få henne med ned. Ja, Torvald! Jeg må hente noe på kontoret mitt, Nora Skjær-sangfull. Bare vent her. Fortelle alt. Jeg kan ikke det. La meg bare fortelle. Det begynner å bli sint. Jeg må gå nå. Ja, ja. Men vi snakkes vel. Ja. Hvem er det? Det er meg, Dr. Rank, før jeg kom inn. Jeg syntes jeg hørte din stemme, så jeg ville stikke innom. Dere har det lunt og hyggelig her hjemme. Det så til at de hygget dem der oppe. Selvfølgelig, hvorfor skulle jeg ikke det? Vinen var fortreffelig. Farvel, farvel, kjære venn. Sov godt, Dr. Rank. Takk for det ønsket. Ønsk meg det samme. Så godt. Han har drukket betydelig. Vent! Kanskje det er et brev i postkassen? Bare vent her, Nora. Skal jeg sjekke. Hykleske! Forbanne deg! Hvordan kunne du? Skal ikke få lov til å oppdra barna! Den oppgaven skal ikke du få! Ah! Vent! Er det til deg? Han tilgir deg! Det er over, Nora! Det er over! Han tilgir oss! Ja! Kan vi ikke oppdra barna? Hva er det du sier? Du sa det selv i sted! Jeg har ikke fått lov til å oppdra deg! Nei, Nora! Jeg har oppdra meg selv! Nora! Har du sittet her og ventet meg? Jeg kom dessverre ikke før vi gått opp. Jeg synes ikke det ser ventet til. Har du sittet her og ventet på meg? Ja, jeg kom dessverre ikke før vi gått opp. Jeg synes ikke det var før du... Jeg skal sitte her. Nå skal jeg sitte her. Er det deilig? Jeg sa alle selskapet også. Men hun er veldig stad den hele tingen. Hva skal vi gjøre med det, tro? Jeg måtte best bruke makt for å få henne ned. Torvald, faen, det snakker med mørk stemme. Jeg tror at vi sitter på hva? Kvinner! Ja, men kvinner! Deilig. Det ser alle i selskapet også. Hva er det? Hva er det? Hva er det? Ok. Jeg skal gå og hente noe hjemme mitt værelse. Jeg må gå og hente. Jeg skal ikke si det lukket mye. Ja, du skal skru på. Kan du gi faen, eller? Pass på at den grønner deg, faen. Nå sier jeg. Hva sier jeg? Faen, altså! Hva? Jeg må hente noe i... Jeg filmer faktisk. Ok, ok. Jeg må hente noe, da. Jeg må hente noe på kontoret mitt, Nora. Kjære samfunn, bare vent her. Her er drit, Nora. Jeg håper at du skal ikke holde foran filmen. Nora, on the beatbox! Brevlåda! Kom da, vekk!
og killer deg. Det er over, Nora. Det er over. Å, endelig, endelig. Det er over. Jeg kan ikke åpne meg da. Hva er det du sier? Du sa det selv i sted. Nei, Nora. Nå, dra meg selv.